ICE Bedriftsnett en telefoniløsning som gjør hverdagen enklere, mer effektiv og sikrer at bedriften din alltid tilgjengelig. Tjenesten kan styres fra appen, slik at de ansatte kan logge seg inn og ut av sentralbordet, selv om de ikke på kontoret. De får også full oversikt over kollegaer som logget inn, og kan enkelt sette over samtaler når de selv ikke kan svare. Hvis noen skulle legge på før de får svar, sender sentralbordet deg heldigvis en melding med numre, slik at du alltid kan ringe tilbake. Selv om bedriften din liten, det smart å ha ett hovednummer. Med et felles nummer fremstår bedriften mer profesjonell, og kunder og samarbeidspartnere behøver bare forholde seg til ett nummer. Sentralbordet sørger for at de rutes enkelt til den de skal snakke med. Det gir høyere effektivitet og sikrer at kundene alltid får svar. Sentralbordet kan selvfølgelig også styres fra PC på kontoret, og gir enkelt overblikk over status på alle bedriftens ansatte og samtalehistorikken på alle som ringer bedriften din. Tjenesten setter vi opp raskt og enkelt for deg, med de viktigste funksjonene som sørger for at små og mellomstore bedrifter blir profesjonelle og kundevennlige. Kontakt oss på telefon 21 00 00 00 eller ice.no bedrift.no.